mange folk på Sørenga I Oslo nyter det som kanskje en av de siste sommerdagene for I år. Selv om mange vaksinerte, vil vi ikke oppnå flokkimmunitet, ifølge assisterende helsedirektør Espen Nakstad. Nå det 5 viktige uker hvor vi kan få vaksinert veldig mange I Norge, så det at vi holder ut nå, følger smittevernrådene I denne perioden, det vil gjøre at mange kan bli vaksinert I stedet for å bli syke. Mer enn halvannet år ut I pandemien det mange som har gått lei. Ja, jeg kan jo skjønne hvorfor da, spesielt sola titter frem. Og du får lov til å være litt mer ute, så det fort at smittevernet blir brytt da. I hvert fall bra med å holde 1 meter og sånn. Jeg tror det mange som begynner å kjenne på det nå, men man ser på en måte lys I enden av tunnelen. Så håper jeg at folk klarer å holde ut. 5 uker til bør gå fint, men ja, jeg ser jo også at folk synes det vanskelig å holde ut. Trangt om plassen på trikker, buss og båt. Nakstad håper at folk nå ikke glemmer munnbindet fremover. Det som bekymringen vår nå at en stor smittebølge blant yngre mennesker faktisk også kan spre seg til eldre mennesker som enda ikke vaksinert. Og dem det en god del av fortsatt, og de veldig sårbare for å bli alvorlig syke med deltaviruset.